Da var klokka 7. Velkommen til medlemsmøte 22.11. Skulle gjerne hatt en dag eller to eller tre til, men vi har forholdt oss til denne datoen. Kort innledning, det har vært en hektisk periode. Det kan vi skrive ned på. Så, men vi skal ikke holde dere på pinnebenken. Vi går rett på Thomas Torgersen. Han kjører da den presentasjonen som er her da. Ja. Kan du starte med to ting? Her kommer du å ta med en gang. Styret har fokusert på to områder gjennom hele perioden egentlig. Det har også gått igjen i de medlemsmøter vi har hatt. Det er gjeldssituasjon. Å kunne håndtere den. Og det er driftssituasjon, altså ikke påtas noe kostnader vi ikke kan stå inne for. Erkjenne at vi er en andre divisjonsklubb, det er vi jo nå, og leve deretter. Det er avviklet kostnadsdrivende avtaler, som gjør at vi forhåpentligvis kommer ned på det nivået vi skal ligge på. Her har vi tre tall. Det er tatt fra to av møtene vi hadde. 7,5 millioner var det vi rapporterte om i juni. 6 millioner var tallet i september. Fredag kan vi kanskje... For å ta et dag så var det fredag. 5,6 millioner. Ja, på oversikten som gir 5,6 millioner ser vi da her. Det er jo to måter å få bort gjeld på. Du sanerer ned gjelda, eller du får nye bidrag. Vi har jobbet fra begge ender. Noe er vanskelig eller umulig å få gjort noe med. Vi har en post her på leverandører som er et klart potensiale for å få ned. Vi har jobbet med. Og noe som heter andre lån. Inne der ligger jo et lån på 1,6 millioner. Det er de hovedpostene vi jobbet for å få ned. Det lånet er... Det lånet er nå borte, det er innfridd av kapitalister. Og det ligger da inne i den biten her. Her går det unna. 5,6 millioner. Vi har klart en gjeldsutgivelse på lån og kreditorer på 2,2 millioner. Vi har fått bidrag på 3 millioner kroner. Når vi står her nå, så har vi en gjeld på 400 000. Vi hadde et dypt og inderlig ønske om at det skulle stå null, og vi ønsket jo utgangspunkt å utsette dette møtet litt, som Geir også var inne på, men det var mange som ønsket informasjon, det er jo tydelig også på antallet som er her i dag, så det var viktig for oss å få ha møte og fortelle dere informasjonen. I gjeldsutgivelsen og bidraget som nå har kommet inn, så er det jo gjort en formidabel jobb rundt i av mange personer. Og det er jo sånn at bidragssida og innfris av lån er en 25 enheter, for å kalle det, personer eller selskaper som er med på gjeldsutgivelsen, altså den direkte kreditor etter gjeldsutgivelsen på kreditorsida er det 50-60, så vi snakker altså om 80-85 personer som har bidratt til at det nå er her. Det er en dugnad i en klubb som er en dugnadsklubb. Sånn er det. Det er en formidabel dugnad, og vi takker alle som har vært med både på forhandlinger, og ikke minst da som har vært med å gjøre at vi faktisk kan stå her med de beløpene. Hva er det som har vært ut? Ja. Dette er jobbet så tett opp til at de tallene her har endret seg hele veien, også på styremøtelisten. 400 000
Vi ikke fornøyde med at det står 400 000 her, vi vil at det står 0, og vi jobber videre for å kunne få den videre ned fortest mulig, så at klubben står uten forpliktelser. Da vel 1.30 til en logisk dato, at da skal vi klare det. For å få til dette, så har jeg gjort mye grep. Og for å vise litt hva som ikke er håndtert, som vil være fremtidig, så er da hovedsponsoravtalen for 2012 og 2013. Den brukt opp, den vil ved årsskiftet stå som gjeld, blir fakturert neste år, men det vil da ikke komme noe inntekt på om de pengene brukt opp, både for 2012 og 2013. Det må da tas høyde for det i budsjettene som legges. Skyldig feriepenger opptjent 2011. Vi har ikke noen feriepenger i 2012 enda. Er da ikke avsatt i det tallet vi snakker om, men er tatt høyde for i det vi kaller et arbeidsverktøy for å komme til neste års budsjett. Det er det som per i dag vi har brukt av, enten brukt av fremtidige penger, eller som vi da kan kalle et gjeld. Forutsetninger for 2012. Vi har 7 spillere i kontrakt og en hovedtrener. Dette er da forutsetninger for at vi skal kunne lage et budsjett. Det betyr at vi bør ha noen flere til å sparke løpet til ballen. Det står litt på nederst der at øvrige spillere, vi ser for oss å ligge på et gjennomsnitt på 5000 kroner per måned. Vi har ikke noen admin ansatte, vi må antagelig kjøpe noen tjenester. Det estimerer vi til 300 000. Inntektene er basert på et gjennomsnitt på 500 tilskuere per kamp. Ikke langt unna det vi hadde i år. Har jeg ikke det eksakte tallet i år? Det har vel ikke du eller... Nei, det litt mer. Litt mer. Da får vi en vurdering for neste år. For det vi kaller for elite. Så Yngres kjører sitt eget regnskap. Som sier sum inntekter på 5 millioner og sum kostnader på 4 millioner. Det har tatt høyde for 800 eller hovedsponsoravtalen. Og det har også tatt høyde for feriepengene som for inneværende år. Tallet her er basert, du så jo noen av tallene forrige gang, kampinntektene er jo da basert på 500 tilskuere. Lønn er basert på en gjennomsnittslønn på 5000 kroner pluss dette andre. Sponsor, 3,5 800 000 er jo da brukt opp. Vi må ha inn 2,7 millioner i sponsor, skråstrekk, andre inntekter, kan vi kalle den biten. Vi føler jo at stort potensial, og det ser vi nå her i kveld. Hvis vi spør om alle har grasrota, om alle spiser MFK-brød og drikker MFK-vann, og alle er medlemmer, og alle er på kamper, så øker inntekten stadig her oppe, som er ganske sikre inntekter hvert år. Altså, det er ikke så mye å jobbe for. Hvis alle er medlemmer og blir medlemmer fremover, så er det 600 kroner per hode per medlem. Det samme er gjennomsnittet på grasrota, 600 kroner i året. Og det er jo fast hvert år. Det blir en fast inntekt. Det er bonden av systemet vårt. Da er vi over på det. Ta noen spørsmål hvis det er. Ja, vi kan jo... Jeg hadde tenkt å sette meg, men det er kanskje noen spørsmål? Det er sånn godt spørsmål. Dere har jo vurdert å skille ut Yngres som en egen enhet. Har du tatt høyde for at det kanskje en del av grasrotandelen og medlemsinntektene går over den Yngres avdelingen? Hva skal vi svare på det? Når det gjelder ikke grasrot, der har jeg tatt hele grasroten her. Når det gjelder medlemsinntektene, så har man sagt alt som har med treningsavgifter og sånn ligger i Yngres sitt regnskap. Det er medlemsinntektene, ikke treningsavgifter, som ligger i den botten her.
Ingen flere spørsmål? Da setter jeg med. Da kommer Fredrik Scheinert. Yes. Jeg tenkte bare vi skulle avslutte litt grann. Thomas var jo inne på dette her. Litt grann om hva som kreves av klubben, medlemmene våre og eventuelt andre støttespillere. Og Thomas nevnte at det nå vi en 100% dugnadsklubb. Det sånn realiteten. Og det betyr en ting. Styret har jo nå jobbet beinhardt i noen måneder for å komme til der vi nå. Hvis vi skal fortsette å ta alle operative oppgaver i klubben, det vil si at vi skal ut og skaffe alle disse inntektene, ting skal driftes og så videre og så videre, så kommer antageligvis halvparten av oss til å havne på sykehuset, om ikke så utrolig lenge. Det betyr at vi må mobilisere flere hender til å ta del i arbeidet vårt. Og det jo flott å se her i dag, med den forsamlingen som her, at folk interessert, og forhåpentligvis så noen av dere også interessert i å være med og bidra med hendene og være med. Og da tenker jeg spesielt på inntektsgivende arbeid. For at vi skal klare inntektsbudsjettet vårt, så kommer det til å kreve masse. Nå har vi klart å gjøre noe med gjeldssituasjonen, men hvis off-stoff her i dag, vi snart i 2012, og vi må ut og skaffe de nødvendige midlene for å klare å drifte klubben i 2012 og 2013. Vi snakket også litt om det, hvis du skal sammenligne med noe, så har Moss fotballklubb nå akkurat kommet ut av respiratoren. Vi ligger fortsatt på sykehus, og forhåpentligvis så kommer vi også på senga i løpet av de neste årene. Men vi nødt til, og de neste to årene, å kunne drive denne klubben på en forsvarlig måte. Og det betyr at da trenger vi også inntekter. Men når det sagt, så tror jeg også at det kommer til å bli lettere for oss å gå ut i markedet og skaffe penger, på grunn av at vi har ikke den gjeldssituasjonen som vi har hatt de siste årene. Og det betyr at potensielle sponsorer, de vet at de pengene de eventuelt gir til oss, det går ikke bare i et høl. Det faktisk med på å utvikle nye Moss fotballklubb. Det med på å utvikle unge spillere, og disse pengene de går ikke bare til å håndtere gjeld. Styret kommer til å være lydhøre for absolutt det som av forslag. Men jeg bare oppfordrer dere, vær forsiktige, vær proaktive. Kom til oss hvis du har lyst til å være med, og så foreslår dere til å være med. Og så bygger vi denne klubben her sammen, hele gjengen. Det var det jeg skulle si.